Hei alle sammen! Da tenkte jeg å svare på spørsmålet som jeg hadde nede på bloggen, som jeg la ut tidligere i dag. Det kom inn sykt mange spørsmål, og det er så sent at jeg har ikke mulighet til å svare på alt. Jeg er kjempetøtt og skal straks gå og få mange timer med skjønnhetssøvn. Ja. Så kan vi bare begynne. Hvor er bikinien din fra? Sånn her. Bikinien som jeg kjøpte her om dagen. Jeg har på Gran Canaria. Den er fra... Skal vi se... Calcedonia. Skal vi se. Calcedonia. Alle har hørt om butikken før, men den var veldig fin bikinien i hvert fall. Hvorfor dro du til Syden to ganger på rad? Første gang jeg dro til Syden, nå for to uker siden, cirka, var jeg med familien min. Altså, ja. Så det er jo to litt forskjellige ferier, da. Men det kan jeg vel ikke si. Hva er graviditeten med Emma planlagt? Den var kjempelite planlagt, ikke det hele tatt, men det kom som et stort sjokk på meg og ja, på alle sammen, egentlig. Hvordan reagerte William på graviditeten? Jeg kontaktet han liksom, eller jeg sa til han at det var gravid to dager etter det selv hadde funnet ut. Og ja. Så han ble jo sjokkert selvfølgelig, men han ble glad, tror jeg, eller sånn etter hvert. Hvordan BH-størrelsen bruker du? Det spørs egentlig litt på hvor mye push-up jeg vil ha, og så hvis jeg jo mindre BH bruker, jo mer push-up for det, og så... Ja, jeg burde egentlig også burde bruke 70... G? Nei, ikke. Jeg fikk i alle fall målt en gang. 70 G, tror jeg da. Jeg bruker alt for liten B. Veldig vanskelig å få tak i riktig størrelse. Hvordan var din opplevelse av å bli ung mor? Det å bli mamma som 18-åring var jo kjempetøft. Det er jo ingenting å legge skyld på. Så det å bli mamma er et stort ansvar, og plutselig har du et helt nytt menneske som du skal sette foran deg selv og sånt, og ja. Men det gikk veldig fint for meg, og jeg tok det kjempebra. Jeg vokste opp utrolig mye, og så for meg det er man jo veldig nødt til å gjøre når man blir mamma. Er det så rett som det fremstilles i media? Det er mamma er overhovedet ikke på noen måte glamorøst, eller et eller annet, så hvis du som lesplaggen min er ung, og så lesplaggen min tror jeg at det er kjempekoselig, og ikke noe stress å være mamma, så tar det feil. Jeg vil absolutt ikke overhovedet råde noen ung jente til å bli gravid i ung alder, for det er kjempetøft, og det er nødvendig å være sterk. Ikke gammel, men jeg er eldre, så det her svangerskapet går litt lettere for meg enn det som en svangerskap man må ta ned. Ja, fordi jeg er eldre. Så, ikke bli gravid, følg før skolen, så har jeg jobb. Kommer du godt overens med de andre jentene der nede, altså her i Gran Canaria enda med meg? Eller føler du deg litt utenfor siden det blir veldig veldig fast og siden, og så videre? Ja. Altså, nå er ikke vi uvenner eller noe sånt. Men, ja. Vi kommer ikke så veldig godt overens. Det er viktig, vi har veldig forskjellige liv, vi har veldig forskjellige interesser. Jeg er på en måte ferdig med
Fasting, drikking. Ja, jeg går ikke og... Jeg roper ikke ut hver gang jeg ser en kjekk gutt, for å si det sånn. Men sånn, folk har forskjellige interesser. Ja. Hvor mange barn vil du ha? Jeg tror jeg vil ha 3 barn. Det er ganske sikkert bra. 3 barn er perfekt. 3 stykk. Men altså, 3. Men neste blir liksom ganske lenge til da. Så skal jeg fullføre litt skole og ja, sånne ting. Utdanning. Det vil jeg veldig gjerne. Hva tenker du om abort? Jeg synes at abort er en kjempegrusom ting. Altså, jeg skjønner jo folk som har blitt voldtatt. Eller hvis, ja, på en måte blir du heldig gravid. Altså, da mener ikke jeg at du har vært uforsiktig med prevensjon. Men, altså, som for eksempel å bli voldtatt. Og så blir du gravid. Da er jeg kanskje, da synes jeg at abort er akseptabelt. Men å skylde på at ikke du glemte å ta p-piller det en dag, og så ta abort, det synes jeg blir for dumt. Og jeg er faktisk et barn vi snakker om, så nei, jeg vil ikke ta abort. Det er en grunn til at jeg er gravid den dag i dag. For det er imot abort. Har du gått overens med din samboers familie? Altså, vi går kjempegodt av igjen, så de er veldig hyggelige og, ja, snille mot meg. Og han er Daniel. Så, ja. Det var godt av igjen. Og så var det noen andre spørsmål, men så, ja. Jeg tenker at jeg kanskje kan svare, lage en ny videoblogg i morgen, eller at jeg svarer på resten av spørsmålene, for jeg orker ikke mer nå. Jeg er så sliten. Så. Ja, så da kan vi bare blogge senere, eller i morgen, så klart. Så får dere ha en god natt, og sove godt, så lenge siden. Ha det!